hjertelig velkommen til konsert. Da vi drev og planla denne vårkonserten, så var vi jo sterkt preget av den situasjonen som er ute i Europa nå, og alle uforutsigbarheter. Så vi tenker at å sette fokus på håpet, menneskeverd, kjærlighet og solidaritet, det var det vi ville ha fokus på. Og i den anledningen så har vi jo invitert en del ut av flyktningene også, så hjertelig velkommen til dem og til dere også, får jeg si. Og vi åpnet denne konserten med Lenge leve livet, som er den svenske visa, som er en hyllest til kjærligheten, til håpet, til kloden, og hvordan sangen kan støtte når livet byr på utfordringer. Det neste vi skal synge heter Slipp mine fløyte fri. Da blir det en snart tur til andre steder. Den sangen kom ut i 1990 med koret Skruk, og har undertittelen Livets tre. Og den minner oss om at vi som selv er en flik av jorda, vi har noe å lære av forfedrene våre som levde i pakt med jorda. Og respekt for moder jord. Slipp mine fløyter fri.
vi nå har fått møtt. På piano så har vi Milos Gokka. Sett dere godt til rette og slapp av i stolen. Hør om hodet kan innta hvileposisjonen og slapp av. For de skal ikke synge på en liten stund enda. Litauen, Latvia og Estland. De kjent for sine sterke kortradisjoner og store korfestivaler. Og dette startet lenge før de ble selvstendige nasjoner. Og så etter oss selvstendig ble det jo etter Første verdenskrig. Og når, i mellomkrigstiden da, så var sangfestivalene, de blomstret og utviklet seg mer og ble offentlige arrangementer i, og hadde stor betydning for liksom, det å bygge identitet og selvforståelse. Men da andre verdenskrig startet, i 39, så ble altså Hitler og Stalin bare enige om å annektere de tre selvstendige stater, som de ble innlemmet i Sovjetunionen. Og Stalin han tillot at sangfestivalene kunne fortsette, men kun med sovjetisk propaganda, musikk. Ingenting annet. Så det var streng reguleringer og streng kontroll. Og likevel så ble altså sangen et medium for motstand. Og det måtte jo være skjult for makthaverne, men de klarte å få det til, sånn at det var bygging for folket likevel. Og sanger som da i utgangspunktet var upolitisk, ble politisk. Og frigjøringskampen for de tre statene tok da fart på kampen av den kalde krigen. Og de årene fra 1987 til 1991, de fire årene der, de beskrives som den syngende revolusjonen på Baltikum. Nasjonale og patriotiske sanger var fortsatt ulovlige, men kom mer og mer i bruk under festivalene. Og store syngende folkemengder ble mobilisert, og arrangementene ble stadig mer ikke-sovjetiske. Og på en studentfestival i Vilnius i 88, så var det noen sanger som hevet de tre baltiske flaggene. Og da prøvde de sovjetiske funksjonærer prøvde også å stoppe det her, men de klarte ikke å trenge igjennom folkemengden, for de sto så tett og sang og beskyttet flaggene. Og etter det så ble liksom flaggene integrert i festivalene. Og i Tallinn så klarte de det samme året, i 88 da, å mobilisere til en uoffisiell festival som samlet 300 000 mennesker på en festival, hvor de sang nasjonale sanger, og 300 000 personer, det utgjorde ca. 20% av befolkningen i Estland. Så det var en solid samling av mennesker. Og så kommer vi til 89. Og den 23. august i 89, det er altså på dagen 50 år etter at landet ble annektert og lammet inn i Sovjetunionen, så ble de tre landene enige om å ha en felles demonstrasjon for å vise at de sto imot okkupantmaktene. Det resulterte i altså at det går en motorvei fra Litauen i sør, Vilnius, hjemme av Latvia, Riga, opp til Estland og Tallinn. Den er 60 mil lang, den er. Og der stilte altså opp 2 millioner mennesker cirka, og står hand i hand langs hele den motorveien og søng. Og den demonstrasjonen var det bare et kvarter cirka.
Så det er krefter som skal i sving for å klare å organisere det her, og så de er okkupert tross alt, men de får det til. Og da kan jeg jo si at akkurat denne hendelsen, den er nå kommet inn på UNESCOs verdensdokumentarv under navnet Den Baltiske Veien. Og kulturarvelista til UNESCO, der har de også det her med de her store kortradisjonene og sangtradisjonene som er på de baltiske statene. Så det er sjelden bare at det er så sterkt. Litauen erklærte seg selvstendig i 1990. Og Latvia og Estland fulgte etter året i 1991. Og Sovjetunionen gjorde et siste forsøk i januar 1991 på å ta kontroll over situasjonen. Da rullet spesialstyrkene inn i Vilnius. Store, syngende folkemengder prøvde å stoppe dem. Og det gikk jo sånn at noen ble drept, mange ble skadet. Og det var alt sammen mot panserkommene. Og på samme måte så mobiliserte folk i Riga og Tallinn også for å beskytte sine nasjonale institusjoner, som parlamentsbygning og TV-tårn. Og så i 1991 så var så alle tre landene hadde erklært seg fri, Sovjetunionen gikk jo mer eller mindre i oppløsning, og da var den syngende revolusjonen på her. Og vi i Samvirkelaget, vi har vært så heldige at vi har kunnet vært med på to ganger på de her store korfestivalene i Riga. Og det gjorde utslettelig inntrykk, altså. Så de som var der, de sett med minna for livet. Og den første gangen var jo bare 4 år etter frigjøringen. Og nå så skal vi synge. Nå begynner vi allerede å bli klar bak her. For nå skal vi synge en sang fra hvert av landene. Og vi starter med Jurgita sitt hjemland. Det er Litauen, og vi skal synge i folkevise om solskinn og sommerlys i skogen. Og en soldat som løsner en del skudd i skogen og ber med jomfrus hånd. Han får nei, for hun vil ikke ha en kriger. Hun vil ha en som jobber med jorda. Og jeg må si at alle de tre sangene du skal synge her, de er altså upolitiske i utgangspunktet. Ja, og solist på den herre som heter Taka Taka, det er hun Øglia. Thank you.
vei ny. Og det betyr blås vind. Og den handler om en sjømanns ønske om god seilas hjem til kjæresten som endte. Men mora hennes prøver å forhindre forholdet, synes ikke han er en, at han er verdig datter. Og det argumenteres imot uten å vinge fram, så de gifter seg uten samtykke fra foreldrene. Og på vei ny har vært brukt symbolsk opp gjennom historien som et ønske om selvstendighet og frihet. Den er en nasjonalhymne for Latvia. Og synges overalt der latviere møtes, enten det er hjemme eller i utlandet.
det virker som du får det litt travlt etter hvert. Til salmesang, og Biafras nasjonalsang i 1967 hadde Finlandia som melodi. Den finske teksten som nå tilhører Finlandia-hymnen ble skrevet i 1940. Og da sto Finland i krig mot Sovjet. Det var vinterkrig fra 1939-1940, og det som de kalte for fortsettelseskrigen som gikk i 2. verdenskrig. Finlandia-hymnen fungerer som en nasjonalsang og er viktig for det finske folket. Den hyller Finland, minner om at morgenlyset vinner, nattens trusler er borte, og sier så bare at du, Finland, viste verden, du forviste slaveriet, du bøyde deg ikke for undertrykkelse. Min dag kommer, fødeland, morgenen har begynt. Thank you.
Den skrev Ola Paus i 1994 som et innlegg i EU-debatten, og senere ble den brukt i en dokumentarserie om Norge på TV da. Mitt lille land er et godt eksempel på hvordan musikk kan trøste og bære, samle og støtte når katastrofen rammer eller truer. Det så vi da terroren traff oss i 2011, og i starten av pandemien i 2020. Den ble et symbol på samhold i Norge, så kanskje den er i ferd med å bli vårt nye nasjonalhymne. Thank you.
Den jeg skrev den i 67 på noen blad også. Thank you.
som vi har brukt i mange ulike sammenhenger, og spesielt kanskje borgerlig konfirmasjon da. Det er til ungdommen. Og den var tonesatt i 1952. Men Amdal Grieg skrev teksten i 1936, da Europa var på randen av 2. verdenskrig. Og denne sangen fikk fornyet aktualitet med terroren som rammet Utøya den 22. juli. Krafta i sangen ble tydelig da enkelte ungdommer vitnet om hvordan de hentet styrke fra denne sangen da de la på svøm borti fra kuleregnet. Og i dag så er den fortsatt like aktuell til ungdom. Yeah.
50 mennesker ble tonesatt i 1970 av Birgitte Grimstad. Men teksten den kom ut i 47 i det Inger Hangrups diktsamling Den syvende natt. Og det var 2 år etter andre verdenskrig. Og de siste strofene i diktet oppsummerer budskapet. Vær utålmodig menneske. Sett dine egne spor. Det gjelder vårt evige korte liv. Det gjelder vår jord. Og solist er hun Beate Klubnes. Langsomt blir allting til. Skapelsen varer evig. Mørket blir lys og lyser inn. Og menneske våknet en dag og sa: Dagen blank.
skal vi synge en som heter Ojolos i Kjærmo Narkalina. Første versjon av denne sangen ble skrevet som en patriotisk marsj i 1875. Den har mange versjoner med ulike tekstvariasjoner, og den har vært brukt i frigjøringskamper. Vi bruker en versjon som komponisten Czarnecki skrev i 1914. Og Kjærmo Narkalina betyr den røde Liberunum, for de som er botaniske og kan det. Korsve heter det på norsk. Det er et tre som blir 4-5 meter i Ukraina og er å regne som et nasjonalsymbol. Teksten i sangen hyller treet, det strålende Ukraina, åkrene og vinden som blåser fra de breie steppene. Og den oppfordrer til å ha det gøy. Sangen ble var jo forbudt da, selvfølgelig, da Ukraina var Sovjetrepublikk, og det var det jo fra 1919 til 1991. Den ble likevel sunget mye gjennom alle år, og de som ble tatt når de sang, ble enten straffet med bøter og fengsel, eller forvist. Og når man var forvist i Sovjet, så var vel det stort sett sivir. Det vet jeg ikke sikkert. Det samme skjer på Krim nå, etter annekteringen i 2014. Og det samme skjer i de andre russiske okkuperte områdene i dag. Og solist på den er både ukrainske medlem, Tetjana og Sokolenko. Thank you.
betyr mye for oss. Og folk trenger folk. Det beviser vi at vi klarer oss dårlig uten venner. Så det er viktig å ta vare på vennskap. Og fint å åpne opp for nye venner, sånn at færrest mulig blir stående alene. Thank you.
heter North. Det er en kanadisk sang. Men den passer veldig godt til våre nordlige forhold. Den uttrykker ønske om å kunne slå rot og ha et åpent hjerte, selv om det er mye vanskelig å karre forhold. Og et håp om å ha tilgang på det man trenger. Og å kunne føle seg hjemme. Eller hvis vi skulle si det på nordnorsk vis. Vi har trua og håpet, og vi står an av solister her, og vi har Gita og Tor Sigurd. Thank you.
mange å takke av i dag. For det har jo vært ikke mulig å gjøre det her uten så tidlig musikere nå, så så god dirigent, så nå bare blomsterpiken kommer fram, så skal vi få overleget. Ja, så kan kameraklubben en eller annen representant bevege seg ned her også. Ja, Jorgita, du får først deg. Tusen takk skal du ha. Valgte å lage de flaggene til oss som har dekorert scenen. Så takk til deg. Så vil vi takke Kulturhuset for godt samarbeid og lyd fra Ørjan Eilertsen og lyd som Frode Roalseth. Takk til dere. Som har støttet konserten. Jeg har guidet dere gjennom det her. Jeg heter Marit Skifte, og vi som i sangvirkelaget ønsker med den siste sangen her å si takk for oss, og takk for at dere kom, og håper dere hadde en fin stund med oss, og ønsker dere vel hjem. Vi skal synge den heter Freedom. Den avslutter med en hyggeligste frihet av en tradisjonell sødafrikansk sang. Og den må vi gjerne være med og synge. Den veldig enkel. Ok, så vi trenger litt hjelp. At det fint at alle kunne være med på det. Så vi skal vise hvordan det synges. Det veldig enkelt. For eksempel, det bassen her i salen? Ja. Ok. Så vi kan dele oss opp hvis basen starter først, så det blir sånn. Freedom is coming. Og det kan jeg. Det blir freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes, I know. Oh yeah. Freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes, I know. Så bra. Og så underpå, det Artan her i salen? Ja. Så Artan sing, freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes, I know. Oh yeah. Freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes, I know. Og så det tenoren her. Ja, tenoren sier freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes, I know. Freedom is coming. Freedom is coming. Freedom is coming. Oh yes, I know. Da etterpå sopranen, men vi bare kjører den melodien sammen. Ok, så da basen er først. Freedom is coming. Og så vi ber. Freedom is coming. Freedom.